Jeg er Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I dag skal jeg vise en fjernskriver, RTTY-maskin fra Lorenz. Den laget I 1939. Og jeg har tatt den fram på labbenken for å prøve den for første gang. Jeg vil nå teste maskinen, tilkoblet radio for første gang. Jeg har designet en egen interface her, med elektronikk og filter med DSP her. Ta deksler for å se hvordan den ser ut.